folkens. Jeg vil bare si at jeg kommer til å lage en egen kanal for streaming. Sjekk den ut i beskrivelsen. Den kommer etter hvert, så hvis du ikke ser den akkurat nå, så kommer den etter hvert. Fordi at noen har falsk rapportert den der kidnappet norsk-vloggen. Så nå har jeg fått en strike på kanalen. Uten at jeg har gjort noe. Ikke noe musikk. Ikke noe farlig innhold. Så nå har jeg ikke lov til å streame på Goose Place før det er opphevet. Så jeg tror jeg må vente i sånn 30 dager eller noe sånt. Jeg vet ikke. Men så det samme har skjedd med meg som Erik Dalen. Det er jo litt trist, men det må jo være en annen person som driver og går rundt og gjør det her. Og hvem nå enn det der er, så to strikes til og kanalen min er nede. Så ja. Ha det bra, hvem nå enn som gjorde det.